Ja, velkommen til Bergen Bibliotek sin podcast. Jeg heter Lasse, jeg som er deres vert i dag. Og med meg har jeg mannen bak spakene, Grim. Hallo, Grim. Hallo, Lasse. Og vår godeste chat-moderator, hun som tar kontroll hvis dere begynner å bli litt for rotete der inne, det er Jeanette. Hei, Jeanette. God dag, god dag. Dette programmet, tanken er veldig løst at vi skal spille et av spillene som er her i biblioteket sin spillsamling, som vi vanligvis har til utlån. Og dette blir da det, cirka den første timen der vi da skal ha vår første opplevelse av dette spillet. Hvis du er nysgjerrig, lurer litt på hva dette spillet er, hvordan det funker, så kan denne videoen her kanskje funke som en grei introduksjon i hva greien egentlig er. Du får nok ikke så veldig dypsindige eller veldig analytiske innsyn her, for dette er jo så klart en første opplevelse, men det kan likevel være gøyt, tenker jeg. Nå ser vi jo på skjermen hva du har planlagt for oss, Grim. Hva er dette her for noe? Det er Lego The Hobbit. Ja, jeg fant det i hyllen. Han tok det med meg igjen. Ja, er det et spill? Har du spilt noen av disse Lego-spillene noe særlig? Jeg har faktisk spilt noen av de første Lego-spillene. Jeg spilte de aldri gjennom, men jeg spilte de litt grann, og det virker som solide spill. Jeg tror det er en grunn til at de har laget så mange av de. Ja, de er jo veldig, veldig populære, spesielt både til spill i biblioteket, men også til hjemlån ute på Oasen. Hva med deg, Jeanette? Er du noe kjent med Lego-spillene, eller spesifikt dette her? Ikke dette her, men jeg har spilt noen ut av de andre, og jeg synes de er veldig morsomme. Det har jo selvfølgelig en historie, og veldig ofte gøy, ja, morsomt for voksne og for barn. Har du spilt det, Lasse? Nei, jeg har ikke spilt dette, og jeg har så vidt vært borti Lego-spillene. Det virker jo som de i hovedsak følger det samme måten man spiller det på. Så du går rundt på en liten arena, du samler en haug med Lego-klosser du trenger for å gjøre en eller annen greie. Det er kanskje noen motstandere du må knuse i tusen små biter. Og så får du da en liten videosnutt som tar deg videre. Mm-hmm. Jeg ser jo for meg at dette spillet her også kommer til å følge den samme modellen. Mm-hmm. Men som Grim sier, så er det jo gøy for både barn og voksne dette. For det er jo gøye animasjoner, og de forteller at dette er jo Lego-hobbiten. Så de forteller jo en historie som vi liker godt, de fleste av oss, vil jeg håpe. Og så det er jo ganske gøy å få med seg. Ja. Jeg skal jo ikke så mye til for at det blir bedre enn filmene som kom ut for ikke så lenge siden. Det var dagens hot take fra Grim. Jeg antar at du ikke var veldig glad i filmene. Var det da filmene generelt sett, eller føler du at det var noen som skilte seg ut som ekstra dårlig? Nei, altså, jeg så jeg så den første, og så så jeg litt av eller jeg så vel de to første, og så så vi aldri den siste, for dette var bare sånn, nei, gud, dette her gidder vi ikke. Det, ja, det var rett og slett litt for min klage på filmene var det at jeg synes det var de prøvde liksom å presse inn så veldig mye ting, men så var det de gikk så fort gjennom alle de forskjellige tingene. Så, ja, det var mye historiefortelling som egentlig ikke hadde noe med det som skjedde i boken, det er jeg enig med. Ja. Hva med deg, Jeanette? Er du en proponent for Hobbiten-filmene, eller er du også enig med Grimm at dette her var ikke helt på topp? Jeg er nok 100% enig med Grimm, altså. Det må jeg si. Veldig stor fan av boken. Elsker boken. Som man sier, de prøver å dytte veldig mye greier inn i de tre filmene som den ene lille boken da ble. Du da, Lasse, du... Jeg er enig med det dere sier, altså. Det var mye... De prøver å få inn veldig mye som egentlig ikke har noe plass der, sånn som hele denne underhistorien med han der super-onnings-orken og hele underhistorien med Sauron og så videre. Det er jo så klart for de forsøker å lage et sammenhengende fiksjonsunivers med Ringenes Herre-filmene. Mm-hmm. Men det er veldig unødvendig for hele filmen her for å få han til å føle god for seg selv. I tillegg så har du jo at det var så veldig, veldig mange scener som bare føltes som tanket om filler, sånn som altså hele den der Goblin-fjell-scenen i den første filmen, og cirka hele den andre filmen.
Det var liksom bare veldig mye action-fjas. Men nå skal det sies treeren. Den tredje filmen likte jeg faktisk veldig godt. Den er fortrengt, så det kan jeg ikke uttale meg om. Men nå er det så klart ikke filmen vi forholder oss her. Nå er det jo spillet Hobbiten, Lego Hobbiten vi spiller foran her. Hva er det du gjør så langt, Grin? Nei, jeg har jo ikke fått noen instruksjoner på skjermen her, så litt sånn der... Fikk du noe? Ja. Jeg fikk se, du har gått rundt og du har samlet Lego-biter, og du er vel Thorin, antar jeg, at du går rundt og hamrer på ting med sverdet ditt. Det er ganske destruktivt. Ja, nei, jeg... Spørs om jeg kommer gjennom første hinderet her, da. Nei, det er åpenbart at dette spillet her er jo for gamers, ikke for casuals. Oi! Åja, ok. Jeg ser hva som skjer. There you go. Åja, der bygget du en ambolt eller noe med de Lego-bitene du hadde funnet. Kan jeg bytte? Nei, jeg må bytte til... Åja, du er to forskjellige dverger. Er det det som er klue her? Ja. Ja, det er jo veldig mye, altså når de spiller dette spillet på biblioteket mitt, så er det jo ofte noe de spiller sammen. Det er jo en multiplayer-funksjon her. Da ser jeg jo for meg at den ene kan spille Thorin, og den andre kan spille den fjesløse, hjelmetkledde kompisen der bak. Oi, Thorin, Trine, og... Oi! Er det pappaen din? Yeah, there you go. Puzzle solving på høyt nivå her. Har de tre forskjellige funksjoner de kan gjøre. Nå bygget du med Thorin, og så han med hellebanen ble løpt rundt, men Trine denget jo med den store hammeren sin. Er det liksom litt som Lost Vikings, kanskje, der de forskjellige har en spesifikke rolle, men du må bruke alle? Er det inntrykket du får? Ja, jeg kunne ikke... Jeg måtte bruke denne hammeren for å slå den linksen inn i veggen. Det gir jo mye muligheter til variert gameplay, der du faktisk må endre karakter. Det liker jeg jo. Hva med deg, Jeanette? Er du en fan av Lost Vikings og den type spill? Så fan av Lost Vikings. Elsket det. Way back in the days. Det her er jo litt sånn som Trine, eller Trine, eller hva man også kaller de spillene for. Der man må bytte mellom, fordi at de har forskjellige funksjoner, disse her karakterene. Akkurat som Lost Vikings, at hvis du skal klare det puzzlet, så må du bruke den karakteren. Det liker jeg. Jeg hadde ikke forventet at det var... At den mekanikken var i dette spillet, altså. Jeg forventet liksom at karakteren egentlig var mer... Bare for hvem du ønsker å spille som, heller enn at de faktisk hadde en praktisk funksjon. Så det er jo en gledelig opplevelse her, så langt for meg. Nei, der fant jeg igjen en sånn puzzle-bit. Knuser jo veggen, ja. Er det spesielle ting du leter etter her, eller bare knuser du alt og henter alt du finner av biter? Jeg bare knuser ting nå, fordi at den viste meg en cutscene om at disse her andre drev og stod foran veggen, så bare sånn, ok, hva gjør jeg nå? Så knuste jeg ting, og så kom det ut en sånn spørsmålstein. Ja, det virker som spillet er veldig minimalt på å forklare ting, altså han bare lar deg løpe rundt og trykker på knappene til han merker at du ikke får noen framgang på en stund. Så kommer de der voksne opp, virker det som. Det er jo en litt ganske pedagogisk måte, tenker jeg. Altså, det gir deg mulighet til å prøve å feile først, og når du faller ned, så kommer han for å hjelpe deg. Ingenting forstyrrer vakta mer enn litt mat. Et par kylling, da. Jeg må huske det til mitt neste D&D-møte. Hva skjer i historiefortellingen nå? Nå er jo du åpenbart inne i et stort dvergefort. Det er ikke sånn jeg husker at filmen begynte, eller boken for den saks skyld. Hva tenker dere er greiene? Nei, det er jo overhovedet ikke sånn boken begynner i alle fall. Sier du at det ikke er en nøyaktig representasjon av Hobbiten? Det er min, ja, det er det jeg claimer her nå. Ja, er det positivt eller negativt at det har begynt i en annen vinkel enn det filmene og boken gjør? Nei, si det. Jeg tenker at det er helt greit. Så lenge spillet ikke kan tale for seg selv, så er jo ikke det... Ja. Oi.
Han ser ut som en banditt, han stakk av med noe. Ja, han tok det. Og så hadde han en hette på seg. Hva er egentlig historien? Vi har jo kanskje ikke hørt introen av det her nå, men... Ja, men Lego-folkene har jo ikke akkurat dialog her, ja da. Det blir sånn... Ja, det var altså litt Lego... Ja, det er et sånt Lego... Der du er politimann, der er det dialog og greier. Men det er vel kanskje ikke så mye fokus vanligvis, det er jeg ikke sikker på. Det var en sånn introduksjonssak som jeg spilte. Spend Lego loot you have collected to create something new. Oi! Ok, så vi kan lage ting. Jeg må si at en av mine... De tingene jeg ikke liker bare med moderne spill er jo gjerne crafting-systemet. Så du er ikke en fan av crafting-systemet i spill, altså? Nei, det er jo sånn der, må jeg lære meg oppskrifter og... Gi meg bare ferdig verktøy, så kan jeg bruke de. Hva med deg, Helene, sier jeg. Hun er jo ikke her. Vi får tenke på Helene i 10 sekunder. Hva dypsindig forståelse hun har hatt om dette her. Det var 10 raske sekunder. Hva med deg, Jeanette? Har du noe forhold til crafting-systemspill? Altså, det nærmeste der er vel kanskje Skyrim og Oblivion. Skyrim har vel litt mer der du kan lage dine egne våpen og det. Men bruker det svært lite. Foretrekker som Grimm at det bare blir gitt meg opp i hendene. Ja, selv er jeg veldig, veldig glad i crafting-systemer. Ja. Spill med dyptgående og detaljefokuserte crafting-systemer synes jeg er veldig, veldig gøy. Fordi altså, det gir en helt annen følelse på tingene du får, når liksom du føler at du må ha gått gjennom en prosess som kanskje... Prosessen må jo seg selv være givende da. Altså, hvis det er en kjip prosess og du bare trykker på en knapp i 3 timer, så er jo det dårlig gameplay. Men hvis prosessen i seg selv er gøy, så vil jo også resultatet av prosessen få mer verdi, synes jeg. Har du noe favoritt ting du har laget eller spill som du synes er best crafting? Ja, ikke så mye ting som jeg har laget, men altså, jeg spilte jo Vanguard Saga of Heroes for en haug år siden. Har dere hørt om det? Nei, ikke jeg. Nei. Nei, det var jo et MMORPG som kom ut i cirka rundt tiden World of Warcraft kom ut, som så klart var sin egen dødsdom. Men dette her var jo laget av de samme som originalt sett lagde EverQuest, så det har jo mye konsepter derifra. Uansett, de hadde 4 parallelle leveling-løp, der du kunne være en fighter, du kunne være en diplomat, du kunne være en... jeg husker ikke hva den 3. var, men så klart den 4. var at du kunne være en crafter. Og noe crafting-systemet der var at du skulle gå gjennom et minigame for å lage de forskjellige komponentene. For eksempel, du skulle lage... Først og fremst skulle du lage metall til å lage ting, og så skulle du lage metall om til komponenter, sånn som blad, sånn som håndtak, og så skulle du da putte de sammen. Og hver del av denne her var et sånt lite minigame der det skjedde ting. For eksempel, oi, nå må du putte denne her inn i ovnen, og så, oi, plutselig ovnen blir for kald, og så må du prøve å manipulere dette på en eller annen måte for å gjøre at du fikk et godt resultat. Jo bedre du gjorde det i løpet av den prosessen, jo bedre ble sluttresultatet av den komponenten, og så bygget du det sammen på sluttet og måtte gjennom den prosessen hele greien. Så som hele veien måtte du interagere på en måte som var gøy, og som i fortellingen, eller i minigamet, passet med liksom hvordan man forstår dette her. Mm-hmm. Og det var da hele prosessen var veldig givende, liksom. Da fikk du også mulighet til å påvirke hvor godt resultatet ble, og så ble det jo kult at man kunne føle at man selv hadde laget dette bra greiene her. Dessverre er jo de færreste crafting-system så intrikate og så gøy som dette her, og Vanguard Saga of Heroes ble jo også dessverre stengt ned nå for 6 eller 7 år siden. Da det så klart ikke fungerte i det hele tatt, økonomisk sett. Resten av spillet var dessverre veldig clunky og utdatert, og det så ikke bra ut i det hele tatt. Men akkurat crafting-systemet skulle jeg gjerne kunne lekt mer med. Mm-hmm. Det eneste spillet der jeg har hatt faktisk gøy med crafting-systemet, det er The Long Dark. For det er liksom, det er i hovedsak det spillet går ut på. På en helt annen måte enn en del andre spill som bruker mye crafting. For at du må ha mat for å overleve, så da må du finne deg et dyr. Og
Eller finne noe... Finne noen planter som du kan spise. Og det er... Hele poenget er jo ikke å overleve. Hvis vi ser det på skjermen, hva er det som skjer? Da fikk du en liten dvergedans der. Det er helt sant. Jeg vet ikke hvorfor det skjedde. Det er veldig lekent dette spillet, og det er jo så klart noe som går igjen i alle, alle Lego-spillene, at de er veldig lekne, og det er veldig, veldig light mood på alt sammen. Det er i hvert fall det inntrykket jeg har fått. Ja, det som skjedde var... oi, det var timing-puzzle, faktisk. Vi fikk en ny kar på laget. Da er det viktig å ta en liten seierstans. Og nå gjør det så klart det som dverger alltid gjør, det er å gå rundt i gruven og grave, ser jeg. Hvordan er kontrollen i dette spillet så langt? Føler du at spillet lystrer på den måten du forventer? Gjør knappene det du føler at det skal gjøre, eller er det litt sånn litt rart? Nei, det føles godt. Det føles bra. Det Mr. Melk hadde vært fornøyd. Det er... Jeg tror kanskje det er en av de tingene som disse spillene gjør best, da. Det er, altså det er litt floaty bevegelse på det som skjer, men det føles naturlig. Det er veldig sånn, det er jo gjerne, målgruppen er jo gjerne yngre barn, sant? Så da må jo man ha kontroller som ikke krever for spesifikke inputs og den slags. Ja, det er jo en veldig populær serie blant yngre spillere dette her, men det er jo... Og voksne som spiller dette, det har fått med meg. Kunne du tenkt deg å spille dette her, Jeanette? Akkurat dette? Tja... Hvis jeg ikke hadde noen ting annet å spille, tror jeg. Så det er ikke så veldig høyt oppe på listen din, med andre ord. Altså, jeg har spilt andre... Jeg synes det så så grådig mørkt ut. Det var noe det ene. Men... Så jeg har spilt et par andre Lego-spill, typ Marvel og sånt. Og da har du superhelter, og da er det litt mer sånn innlysende, eller føler jeg, nå når jeg bare sitter og ser på, hva de forskjellige kan, hva de forskjellige er gode på. Altså, Hulken smasher, det sier jo seg selv. Mens Thor kan kaste hammeren, og da blir det liksom, ja, du kan gjøre noe langt vekk ifra, og... Jeg vet ikke om det er like innlysende her, Grim. Synes du at det er at den forteller deg veldig klart og tydelig hva hver og en av dem kan gjøre? Jeg føler kanskje at en av hovedmekanikkene som foregår her er at alle er som Hulken, og alt kan smashes. Hvis du har... Riktig. Problemløsningen min har i hovedsak vært, ok, kommer ikke du deg noen vei? Prøv også å angripe noe. Smash it. Men pleier sånne forskjellige karakterer å komme til helt fra begynnelsen av, eller er det noen man møter etter hvert og får et større repertoire av muligheter etter hvert? What? Hva er det som skjer? Det vet jeg ikke. Du har jo spilt det. Lego Marvel var jo din sammenligning her, Jeanette. Ja, så der blir man like, på en måte introdusert... Altså, som oftest til karakterer som har veldig klare ganske tidlig, men så kommer det også til karakterer senere, selvsagt også, som er sånn, åh, nå hjelper ingen ut av disse lenger, åh, så der kommer det med, det var convenient. Oi, her er det mange fall å falle utenfor. Ja, nei, for som dere sier, så virker det som om, ja, Thorin, han hogger løs på ting, og Thorin, eller hva han heter, han hamrer løs på ting, og han, vakten, vet ikke hva han gjør i det hele tatt. Han kan mine saker. Ah, så det er hans hovedgreie, da. Bofur, som han tydeligvis heter. Ah, Bofur, ja. Jeg husker Bofur. Ok, nå er jeg tydeligvis Italy. Oi, ok. Complete the Lego build by finding the correct missing pieces. Find them quickly to receive a large stud bonus. Så her skal du faktisk bygge noe Lego-opplegg med biter. Det er jo kjempekult.
Da er vi mer inn på de klassiske Lego-byggingene som var akkurat det jeg savnet. Har dere noe særlig forhold til Lego? Nå snakker jeg ikke om spillene, men nå snakker jeg om Lego som tradisjonell Lego, brikkene og byggingene. Lego-klossebygging? Yes. Litt grann. Ikke sånn voldsomt mye, men jeg har spilt en del ut av dette her Lego Mindstorms. Eller ikke spilt, det er vel mer koding da. Ja, det er vel sånn ordbygging også, er det ikke? Jo, det stemmer. Det synes jeg er veldig kjekt. Det er forresten også et tilbud vi i Bergen og Bibliotek har til utlandet. Det kan bestilles. Du da, Lasse, er du keen på Lego-bygging? Ja, jeg har brukt så mange, mange timer i løpet av min barndom og ungdom på å bygge ting. Spesielt på hytten, fordi der hadde jeg en svær kasse med Lego-brikker. Og mye tid til å gjøre ingenting annet. Ja. Så bygge Lego-ting har jeg alltid likt. Men nå ser det ut som Lego-byggingen i dette spillet her. Du bygger ikke så mye som at du setter det sammen fra komponenter som du samler. Så byggingen synes jeg har fått for lite fokus i dette spillet. For, altså, du går mer rundt og samler ting, og så skjer byggingen av seg selv. Så byggingen, som jeg synes burde vært senterpunktet, er ikke en greie her. Det synes jeg er litt skuffende. Hva gjør du egentlig nå? Miner du noe, Krim? Ja, yeah, that mining is what I do. Oi! I see. Det er jo litt sånn historiefortelling gjennom gameplay, og det er jo egentlig ganske kult. Ja. Det er nok bakhistorien dette her, om hvor Thorin opparbeidet seg verdien og fikk denne hjerte i fjellet, eller hva de kalte den store diamanten. Ja. Så dere frempeker med den kinesiske dragen. Ja, det var veldig subtilt, men det var bra observert. Jeg tok meg en liten stund før jeg tok den, men så slo det meg. Riktig. Oi. Det var ikke mye frempek. Der har vi noe som ikke ser ut som en... Nei, det der ser ikke ut som en kinesisk papirdrage lenger. Nei. Og sånn, oh, have you collected all this gold for me? Thank you. Nå husker jeg ikke 100% fra filmen, men det så ut for meg som den inngangspartiet som vi nettopp så der kamera kom flygende mot, var veldig likt hvordan det ble portrettert i filmene. Husker dere om det var likt eller ikke? Nei, jeg husker ikke. Kan dessverre ikke huske. Ja. Jeg fikk inntrykk av at det var likt i hvert fall, det er jo godt nok, tenker jeg. Oi! Nå må du slåss mot Smaug allerede. Dette har du ikke levels til. ok. Jeg nevnte jo at dette her begynte jo historiefortellingen et helt annet sted enn det filmene og bøkene er. Og nå er det jo åpenbart at dette her skal bygge opp rundt selve tapet av Stillhetens fjell, eller hva enn det var det het. Før da så klart man får møte Milbo og Gandalf senere, ser jeg for meg. Føler dere dette er en god måte å sette i gang i historiefortellingen, fordi man da bygger opp for så på en annen måte, eller burde det heller begynt i Hobbsyssel med den tradisjonelle starten? Godt spørsmål. Det blir jo en sånn alternativ virkelighetsforståelse etter, for man kan uansett ikke se hvordan spillet har funket ut heller, men ville du heller foretrukke at det hadde begynt der boken begynte? Jeg ville vel det fordi at jeg synes det er så god fin start, men vi kommer jo helt sikkert dit her nå, vil jeg tro. Ja, det vil jeg jo tro. Men jeg kan ikke huske i... det er vel mer for å spille gjennom, vil jeg tro, liksom... ja, for å spille gjennom det som egentlig bare blir fortalt i boken. Så for å få mer spill, enn at du bare blir fortalt en historie, vil jeg tro. Så det er jo et greit grep. Ja, det er sant. Hva tenker du, Grim, at hadde det vært gøy å gå rundt i Hobbsyssel og plukke turnips i en time, i stedet for å begynne med denne litt mer action-sekventen?
Turnips, turnips. Altså, man blir jo aldri lei av å plukke turnips, gjør man. Hvordan... Oi, de kan klatre på hverandre, de dvergene. Jep. Det er jo tossing a dwarf. Dwarf-tossing. så lenge det er andre dverger som gjør det, så er det lov. Da er de innenfor. Det er bare hvis du må nedverdige deg selv til å bli kastet av en alv. Det er da det er ille. Ja, nei, jeg forstår at visse ting det er jo så klart under en dvergs verdighet. Men når de gjør det som kompiser, så går det fint. Oi, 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 oi. Det virker som de har veldig mye kule combo moves. Er det noe som er vanlig på sånne Lego-spill? Ja. Det er vanlig, ok. Jeg har åpenbart ikke fått med meg noe som helst jeg i Lego-verden, for dette her er jo... Jeg føler at forventningene mine blir litt blåst ut av vannet her. Hva synes du så langt, Grim? Har spillopplevelsen... Har det vist deg noe du ikke forventet? Er dette her, er det noe annet enn hva du så for deg når du begynte dette her? Ja, dette er en god del mer... avansert enn det... Jeg tror et av de første jeg prøvde var Star Wars eller noe sånt. Jeg kan ikke helt huske det, men du har et inventory-system, du har et crafting-system. Det er ganske mye forskjellig som er på gang her, og du må liksom styre flere karakterer samtidig. Eller hvis du hadde spilt dette med lokal multiplayer, så hadde jo du selvfølgelig bare styrt hver din. Så det er litt mer enn det jeg hadde trodd. Ja, det ser jo rimelig komplekst ut. Føles det komplekst å spille? Komplekst, det er vel kanskje å ta litt i. Men det er litt sånn, ok, her må jeg skifte til denne karakteren, og så må jeg... så kan jeg ikke gå bort der, jeg forstår. Så må jeg liksom inn i inventory-listen deres for å velge riktig våpen, og... det er litt sånn små ting. Det ser jo ut som om hver enkelt scene gir deg liksom et problem som du må løse med, og så har du en ganske stor grabbag av forskjellige problemløsningsredskaper, så må du finne ut av det. Så hele greien er jo egentlig bare bare sier jeg. Det virker jo som hele greien er en action-puzzle-ting, og det hadde jo jeg ikke forventet. Oi. Å nei, de er snille, de dvergene der. Jeg tenkte at det kom en haug med folk løpende, så da måtte du slå dem. Men jeg vet ikke om nødvendigvis det er lurt å slå de andre dvergene i dvergeslottet ditt. Har du forsøkt å slå dem? Jeg kommer ikke frem til dem. Det er vel kanskje det jeg synes det kunne vært litt klarere visuell... Men den her store blå dingsen som... Men den ser jo veldig... indikerer på at du... skal gjøre noe med den store blå shiny tingen der. Jo, men jeg får liksom ikke lov til å hoppe, for det flammer der. Ja. Men har ikke du noen sånn range-greier på en ut av de andre, eller er det kun? Man kan jo prøve meg med... Tok jeg frem den, ja. Ja, ser du, da kommer det opp sånne varselskilt, det får ikke lov. Ja. Da må du... Nå tenker jeg at nå begynner skikkelig problem-solving her. Kanskje du må slukke flammene først? Ja, det er sikkert det som skjer. Jeg fant jo nettopp en ny dings, så kan jeg bruke den her på den der. Jeg tror du kunne trengt en samme gamgo med en hagekanne med vann, altså. Det er virkelig det du hadde trengt for å løse dette problemet. Ah. Finnes det et Lego Lord of the Rings? Det gjør det. Her skjer det ting. Jeg fikk ikke... Så du ignorerte nå det brennende rommet og løpte heller videre til skatterommet? Ja, så når brennalarmen går, så må jo du ta med deg your valuables først. Er ikke det sånn det egentlig er? Ja, det er sant. Man skal totalt ikke evakuere. Man skal med en gang hente alle tingene sine, og pakke på at alt sammen er tatt og at ingen er igjen. Og så begynner man å lete gjennom skattene. Det er vel det jeg har lært. Det ser ut som det er som Thorin har lært der også. Hvordan føler du lydeffektene i spillet? Altså, du hører jo mye shiny lyder når du plukker opp gull og diamanter og sånt. Er det
er lydene som du ville forventet at de skulle komme fra dette spillet, eller er de ikke helt på plass? Nei, jeg synes, altså, det eneste som mangler er vel egentlig at disse Lego-figurerne skriker hardt når de går på alle den Legoen. Men utenom det så jeg har jeg ingenting å si på lyddesignet her. Det, har du hatt noen Lego-relatert UL, Jeanette? ikke som jeg kan... Jeg kan faktisk nesten noe tenke på det. Kjenne hvordan det kjennes å trakke på Lego. Så jeg har trakket på Lego, men ikke sånn som jeg kan komme på at det var helt sånn legevakt neste-aktig. Nei, jeg forstår jo at da, altså... Når du er i en sånn situasjon, så er det jo kun smerten man tenker på, ikke alt annet rundt. Visse smerter er jo så klart mye større enn alt annet, og Lego-smerten er langt oppe der. Den er det. Men nei, det er jo kanskje heldig med at man begynner her da, i skattekammeret til dvergen. Liksom. Nå får man alle de fine diamant- og gull-lydene som... For meg, de virker litt... tomme. Det burde være kanskje litt mer akustikk i litt mer dybde i lyden, men det kan jo være på grunn av at gameplay-volumen jeg får her gjennom strømmen ikke nødvendigvis er av så høy kvalitet jeg ville fått hvis jeg hadde spilt dette selv. Det er jo du som sitter her med spill-lyden, Grim, så det er jo du som er autoriteten der. Sier du at spillet, lyden er ja, eller lyden nei? Vi hadde ikke forventet så mye annerledes, egentlig. Så for meg er det ja, en ja. Altså, hva lyd forventer vi egentlig at disse Lego-figurene skal lage? Jeg har hørt at det er en kombinasjon av realistiske lyder, og så klart Lego-brikke-lyder, og det er vel det man burde få, tenker jeg. Ja. Nei, det er... Oi. Ja, en paraply, gitt. Ja. Nå forventer jeg Indiana Jones her. Dette her er... Oi. Ja, nå er det... Nå får jeg Sonic-assosiasjoner, altså. Ja. Oi. Eller Crash Bandicoot. Ja. Oi, oi, oi. Her kommer selveste Cerberus bak hos Nersen. Det ser ut som om han hadde tre hoder der et øyeblikk. Oi, nå gikk jeg forbi den. Ja. Oi! Jeg føler at denne her startsegmentet, det... Jeg blir mer og mer... Jeg var skeptisk til å begynne med, men nå føler jeg at altså, du begynner på et actionfylt del av spillet liksom, for å sette spillene i gang, og så kan du heller begynne med turnip-farmingen etter hvert, tenker jeg. Ja. Jeg er fornøyd. Dette her det er Tolkien. Dette er legacyen til Tolkien. Du føler at Lego-konsernet har gjort godt arbeid med arven der? Ja, jeg tror ikke man kan ha gjort så veldig mye annerledes, egentlig, altså. Oi! Oi, kan du ha på alle de karakterene? Ser sånn ut. Au, her er timer med spilling, tenker jeg. Ja, men når dere var små barn og spilte spill, og det eneste dere gjorde var skole og husarbeid, satte ikke dere i 40 000 timer og spilte samme spill om igjen og om igjen? Jo. Ja. Hva spill var det du brukte mye tid på som yngre, Jeanette? Hvis du tenker barn- og ungdomsskole, det nivået, var det liksom et spill som skilte seg ut som liksom, du brukte veldig mye tid på der? Jeg tror, jeg spilte veldig mye Nintendo. Ja, du nevnte vel i en podcast at du hadde Super Mario 3, hadde du ikke? Jo, Super Mario 3, og så fikk jeg da første Super Mario. Mye Zelda. Zelda er jo veldig mye rom for utforsking og finne hemmeligheter og den slags, ikke? Jo, og de første Zelda-spillene var jo skikkelig avanserte, altså. Og så det Mike Tyson-boksespillet, det er jo veldig gøy. Punch-out, tenker du? Yes. Ja, det er superkult. Veldig gøy, og det kan man jo bruke mange timer på, for det er jo nesten umulig å slå Mike Tyson til slutt der. Veldig gøy. Altså er jo det et sånt spill at altså, når man er litt yngre, så ser man ikke nødvendigvis de samme
system, hvordan systemet fungerer, som man kanskje forstår litt senere. Og da har jo den typen spill egentlig evig levetid, for du kan slåss mot de samme motstanderne i gang og i gang igjen, og likevel føle at du får en annerledes opplevelse. Ja. Så jeg har jo så klart spilt Megaman og Mario-spillene mange ganger. Selv om så klart altså, spillet er jo de samme monstrene, spawner de samme stedene, bossene gjør egentlig de samme movesene, men det føles likevel som en ny opplevelse hver gang. Ja. Jeg har spilt F-Zero X til Nintendo 64 i utallige mange timer da jeg var yngre. Liksom låste opp alle banene på høyeste vanskelighetsgrad, og da plutselig åpnet det seg opp en sånn bonusbanesak som basically var en roguelite i moderne øyne, altså der den bare automatisk genererte tilfeldige baner, sånn at du hadde uendelig med spilling tilgjengelig. Wow. F-Zero, det var å kjøre et bilspill, et kjørespill? Ja, det er sånn der rom... litt sånn som Wipeout. Ja, som er i samme sjanger, men jeg klarte meg aldri helt å komme inn i det av en gang. Og ser det ut som vi er i turnip-farming-simulator-delen av spillet. Mm. Dette her var jo sånn filmen begynte, den nye. Ja, ja, nå er det mer autentiske forhold til filmen, ja. Oi. Ja, men Bilbo, hvorfor knuser du ting i huset ditt? Ja, det var det eneste måten å få nøkkelen på. Jeg ser at du samler nå, altså, det du har oppe i venstre hjørne 1070. Er det bare en currency, eller er det faktisk også de bitene du bruker? Det er en slags currency. Ja, for der nå samlet du et eller annet du skulle bygge med noen greier. Det var jo noen andre greier. Ja. Jeg føler at jeg er litt forvirret over hva du plukker opp og hva funksjonen det har. Synes du dette her er forvirrende, Jeanette? Er det bare jeg som er litt mindre begavet enn resten av oss? Det er det nok ikke. Men, jeg tror de det der poengene, altså gullmynten og det er bare gull. Så det er som en score indicator eller noe? Ja. Så vidt jeg har forstått, det stemmer det, Grim? Kanskje. Jeg har ikke sett at den går ned, men ja, så det er sikkert mye mer til en sånn completionist. Så du begynte på null igjen, du begynte på null igjen nå når du begynte på et nytt kapittel på en måte. Ja. Så kan man vel spille om igjen og prøve å få mer gull, eller mer poeng neste gang man spiller det, tenker jeg. Ja, kanskje det er en sånn type scorehunting-indikator. Det er jo gøy, og det kan jo absolutt motivere for gjenspilling. Men jeg så også, når vi var ferdige med det forrige kapittelet med Smaug, så sa de, nå har du unlocket disse karakterene, men også, du kan unlocke denne karakteren for å kjøpe. Kanskje de pengene kan brukes til å kjøpe karakterer der, at det er en del av unlocking-systemet i spillet. Mhm. Oi. Så aggressiv. Altså, stakkars hobbiten her, liksom, får han besøk av noen fremmede dverger som begynner å gå løs på hele kleskapet hans matskap. Jeg vet ikke hva de går løs på engang. Men de går i hvert fall løs med hammer. Og det er ganske, ganske frekt, altså. Jeg hadde kastet de ut på dagen. Har du ofte sånne gjester hjemme hos deg, Grim? Jeg vet ikke hva venner du har, men hvis ikke leiligheten er ramponert etter de har gått, så vet ikke jeg. Så har ikke hatt det gøy. Nei, du har det rett. Det er sant. Hva med deg, Jeanette? Er det ofte sånn ut hos deg? Nei, jeg bor jo på Flaktøy, så det er jo, jeg sier seg selv at kjenner ja, ikke ramponert altså, her. Nei, det forstår jeg jo, altså. Man må minimum ha med seg en slegge for å komme på besøk til deg, altså. Ja, det er minimumskravet. Er det faktisk sånn som dette her det ser ut på Flaktøy? Mye sånn kurvete dører og mye rare skjegge til folk, og så videre? Ja, ja, ja. 100%. Basically er det Flaktøy. Egentlig kunne det hette Flaktøy-tønn, eller noe sånt. Men dette her var jo ganske hjelpsomt av Vandergen, og han knuste jo en åpenbart en vegg som, eller en dør som hadde suttet seg fast. Og det er jo ganske greit av han. Jeg vet ikke om Bilbo nødvendigvis er enig med det, men jeg synes at det er greit å kunne bevege seg rundt i huset sitt.
Ja, det er liksom tingen her da, at du har veldig lite, wow, ok. Du har veldig lite verktøy å interagere med spillet med. Altså det er liksom bevege. Hopping gjør sjelden noe sånn veldig spesielt noe. Så du må liksom alltid knuse ting for å komme deg noe videre. Vet du om det er en generell Lego-ting? Altså poenget er at du skal... Altså jeg får jo inntrykk av at poenget er at du skal finne ting som er laget av Lego-brikker, og så skal du knuse dem, og så skal du bruke Lego-brikken et annet sted. Er det sånn det pleier å fungere, Jeanette? Ja, det er det. Ja, for du ser jo i spillomgivelsen, så er det jo visse ting som er veldig, veldig spesifikt. Altså dette her ser veldig Lego ut, mens andre ting liksom bare er stilisert eller Lego-aktig. Sånn som den i taket der ser jo ut som, ok, her skal du bygge et eller annet Lego-greier, og så er han shiny også da. Det er jo en grei visuell indikator i hvert fall. Har spillet... Føler du at spillet forteller deg godt hva du skal tenke på, eller hva du bør se etter? Eller er det liksom litt sånn at du bare er løper rundt og hamrer alt jeg finner på uansett? Hva tenker du? Det er en blanding. Altså, det er jo den der skinnende Lego-saken her i taket. Den er der, og så er det den der borte som skinner. Så det er jo her vi skal til slutt. Men ingen av disse her har noe sånn... Det minner om sånn grappling hook-greien som vi brukte på forrige brett. Men ingen av de har en grappling hook i backpacken sin. Så det jeg gjør nå er jo hovedsakelig bare å... Prøve å lage disse her bildene, for at det står to av tre, at jeg har to av tre sånne bilder. Så kanskje hvis jeg lager det siste, så får jeg en grappling hook av en gang. Men da må jeg liksom knuse ting for å så få... ja, da fikk jeg to... Nei, det er ikke bilder, det er Nei, det plater. var noe sånt crafting components, tror jeg. Den delen av spillet du ikke likte så veldig godt. Ja. Ja, nei, for det virker som at spillet ikke forteller deg så veldig. Altså, de gir deg indikatorer om at, hei, her er det som skal skje noe med. Men du får ikke så veldig mange hint. Du bare løper rundt og... Slo du til Bilbo der? Jeg skal akkurat til å si det samme. Jeg er sjokkert. Jeg tror kanskje jeg drepte Bilbo. Altså, ja, han var... Oi! Det var ikke Altså, meg etter all den sabotasjen du gjør her i huset, så er det kanskje like greit å ta livet av han, så han slipper å måtte leve med... Altså, herregud, for et rot. Denne gangen er du ikke vaktmesteren sin assistent. Det må du huske. Hei, der skjedde det noe nytt. Hva heter det? Crafting table. Woohoo! Men altså det som egentlig skjer er, du knuser jo mye greier, men så bygger du nye greier. Dette er jo liksom en sånn litt aggressiv, altså det sinnesnekkeren i Lego-format, tenker jeg. Bare veldig ufrivillig. Er sinnesnekkeren noe dere ser på? Ser dere på TV? TV, det er sånn boomer-aktivitet, da. Nei. Jeg har jo hørt rykter om at mange liker å se på film og TV-serier og sånt. Jeg skal ikke påstå deg i den gruppen der det er altfor mange spill til å spille til å ha tid til sånt. Men ser dere på noe særlig på TV-serier og så videre? Ja, spesielt nå i koronatiden. Har du sett deg gjennom hele Netflix, eller er det fremdeles et par igjen som du har i ventelisten? Nei, det går mye i... kanskje tema for en annen dag, men... det går en del forskjellig. Da har du jo faktisk bygd et langebord til deg da. Det var ikke så destruktivt som man skulle trodd. Der kommer det noen flere dverger. Hva tror dere Bilbo holder over skulderen sin nå? Vi begynner med deg, Jeanette. Hva tror du det er? En bagett. Jeg Ok, og håper i hvert fall hva at det tenker du grimmer til? Det er absolutt en bagett. Ja, ok. Da er det 100%... Ja, nei, når du snur det, så ser du Ja. en stor bagett. Jeg er enig med Veldig stor, men det er jo hobbiter og dverger ganske små, og så er han kanskje ikke stor allikevel. Åpnet i en ny dør, tror jeg. Use a bow. Fire arrows at Lego targets. Ok. Heter han Kill? Kili heter han, eller? Kili, ja. Kili og Fili.
Ja, de har jo veldig gøye navn, de der dvergene i Hobbiten, husker jeg. Ja. Ja, hva syns dere om subhistorien i Hobbiten-filmene om the love story, så klart, mellom den ene dvergen og hun alven? Nope. Føler du av... Jeg skulle til å spørre deg, Jeanette, om du følte at dette var noe som bidro til din innlevelse i filmen? Nei, one big nope. Herre på, altså, det er... Ja, nei. Det var bare irriterende. Ja, men det, Grim, var det... Ga det filmen litt ekstra dybde, litt mer menneskelighet? Nei, altså, jeg husker så lite. Altså, den filmen var så lite minneverdig, ja. Jeg husker ikke at det bare skjedde en gang. Føler du at spillet så langt er mer minneverdig? Ja, det vil jeg si. Dette her er... Jeg føler meg relativt lukket, da. Det er litt sånn der, hvor tid åpner resten av historien seg. Nå har jeg liksom vært inne i en cave, og nå er jeg inne i en annen cave. Bilbo's cave. Ja. Det var ikke det jeg tenkte på når jeg tenkte på Hobbiten. Nei, for man tenker vel kanskje på de lange reisene og de fine omgivelsene, men altså... Ja. Hobbiten, boken handler jo veldig mye om at man er inne i steder. Inn i fjell og sånne ting. For meg er jo de mest minneverdige tingene. Jeg er jo så glad når de går gjennom Goblinfjellet, og når de er så glad inne i Stillhetens fjell. Hva med dere? Er det det dere føler at representerer Hobbitens opplevelse? Eller er det mer liksom reisen ute i naturen som er greien der? Det virker jo åpenbart som du, Grim, har mer en helt annen oppfatning av Hobbiten enn meg. Ja, altså, jeg er så ukultivert at jeg ikke har lest boken. Så... Jeg er vel egentlig litt mer av den, altså det er, vi snakker gjerne om walking simulators, og det er jo kanskje litt det Ringenes Herre metoset er for meg da. Det er masse going, for å sette et annet. Hva med deg, Jeanette? Hva føler du at dette her representerer din forståelse av hvordan verden er i Hobbiten, eller føler du at altså, det er for mye indoors? Foreløpig er jo det alt for mye indoors for meg, så jeg håper denne reisen. Ja. Det er jo det som er, eller ja, for meg i alle fall da. Ja. Selve reisen for Bilbo. Så det har vært veldig mye dvergefokus foreløpig. Jeg er kanskje enig med dere, for det er jo reisen fra alt som skjer underveis, selv om så klart de reiser i mange... Innvendig stedet så er det jo at de reiser, og en reise gir oss assosiasjoner til å være ute og se himmelen, eller se endrende lokaler i hvert fall, og så langt er det jo bare huler. Det er jo ikke særlig endrende det. Men, ja, det ser jo koselig ut her da. Skal ikke stå på det. Er dette et dansende quicktime-event? Dette er et dansende quicktime-event. Hva synes du om quicktime-event generelt sett, Grim? Det kan bli gjort bra, men veldig ofte så føles det utrolig meningsløst. Jeg føler at det blir gjort bra her, eller er det meningsløst? Altså, det er jo laget for å vise dynamikken mellom dvergene og det samholdet, og hvordan de på en måte invaderer Bilbo sitt hjem. Men jeg likte når jeg drev å mine at det var timingbasert, og at du kan liksom få med å mine med rett timing, så kan du få... mer Lego-biter enn hvis du bommer, og så videre. Men det var jo ikke QuickTime som så den, men... Ja. Hva med deg, Jeanette? Er du en fan av QuickTime Events? Ja, jeg er veldig litt enig med Grim der, at det kan bli... Men akkurat her tenker jeg at det er helt ok, egentlig. Ja, nei, jeg er jo enig. Altså, QuickTime Events er jo en mekanikk. Som alt annet, så er det jo, altså, så lenge det blir brukt skikkelig, så er det jo ingenting gale med han. Ofte er det jo så klart klaging der det man forventer skal være en klimaktisk fight blir byttet ut med et quicktime-event. Sånn som jeg hørte. Jeg har aldri spilt God of War, men jeg har fått med meg at det er en bosskamp der som bare er en sekvens med quicktime-events. Ja, mange av bossene i God of War er litt sånn quicktime-aktig. Du må gjøre en viss form for skade, og så... så setter du i gang en quicktime-event med å
når du liksom har gjort nok skade til å trigge quicktime-eventen, så går du bort og så trigger du quicktime-eventen for å få en sånn cinematisk dødsscene. Finisher! Ja. Føler du at God of War gjør det bra? Nå er det lenge siden jeg har spilt noen av de gamle da. Jeg tror jeg bare spilte ene og i toeren, egentlig. Men jeg likte de veldig godt når de kom ut. Men det er jo 15 år siden eller noe sånt. Så, ja. Har du spilt noe særlig God of War-spill, Jeanette? Nei, kun det siste. Hva var inntrykket der? Veldig raskt. altså, det er jo et... jeg liker spillet veldig godt. Men... jeg blir egentlig ikke så god i fan av det når man fight og sånn, da. Egentlig. Nei. Personlig er jeg ikke det. Nå, vi snakket jo om penger og poeng og sånt i sted. Nå er du ferdig med brettet. Det som kan... det virker som om de pengene du hadde samlet til å brette, nå ble overført til sånne blå penger her. Kanskje det får du etter hvert brettet, så kan du bruke dette ting? Ja, og så unlocker disse nye karakterene, kanskje. Unlock currency. Hva er det der grønne lysene på skjermen der? Kan du gjøre noe med det? Akkurat nå bare dukker de opp. dette er thrilling cinematic experience. er ikke det bare de samme som penger da? Eller kommer det nye? Nei, det kommer nye. Det kommer nye. Er dette her subquests i Hobbiton? Kanskje. Kanskje det var der det var penger eller noe sånt. Ja. Da er vi på... da har vi spilt dette i nesten en time. Har vi noe sånn avsluttende kommentarer? Ja, men da er det vel på tide at vi... ja, det er vel på tide vi tar og tar farvel med spillet for nå. Og ser hva dere egentlig... hva vi egentlig tenkte om dette spillet her. Vi kan jo begynne med deg, Grim. Du hadde jo dine forventninger til spillet før du begynte å spille, så klart. Føler du at spillet overgikk de forventningene dine? Var det mye på det beinet, eller var det egentlig under forventningene dette? Det var mye som jeg forventet, ja. Det var det solid gameplay med mye sånn, for de som elsker å være sånn 100% completionist-aktig. Så er det massevis av ting å plukke med seg av Lego-biter og alt mulig rart annet. Og solid gameplay med visse puzzle-elementer. Så dette her ser jeg for meg kan være gøy både for voksne som spiller med ungene sine og for yngre. Følte du at gameplay var variert nok til liksom, altså man ikke følte at man bare gjorde det samme hele greien? Hele veien? Altså, for yngre så sier jeg for meg at de kanskje ikke har fasilitetene til å nødvendigvis bite seg merke i det da. Jeg tror nok de fleste av oss voksne hadde blitt litt trøtte av å knuse alle gjenstandene i et hus og sånne ting etter en stund. Ja, ok. Hva med deg, Jeanette? Tror du at det hadde vært en katartisk opplevelse å gå rundt og knuse ting her ganske mye? ja. Nei, men jeg synes at det stod til mine forventninger. Jeg har spilt litt Lego-spill før. Jeg synes faktisk at sånn som kartet, det er litt sånn, jeg liker grafikken på det faktisk. Det som ikke er Lego-brikker ser ganske fint ut. Lyden er helt ok. Ja, jeg liker det. Ja, nei, selv tenker jeg at altså, mine forståelser og forventninger av Lego-spill er jo kun det jeg har sett bruddstykker av noen andre har spilt, så jeg har jo ikke spilt dette selv. Og det har liksom alltid hatt et veldig barnlig uttrykk for meg, som jeg egentlig aldri har klart å komme meg over. Men gameplay-messig virket jo, altså det var mye mer involvert enn det jeg forventet. At det var mye flere, mye mer variasjoner av ting man kunne gjøre. Så det virker jo som om dette er et spill som, altså hvis man sitter seg ned og spiller det for gameplayet heller enn fortellingen og visuelle uttrykket, så har det nok mye mer innhold enn jeg ville trodd, og det er jo over det jeg forventet.
Men vi kan jo ta den siste avslutten her da, om dette spillet da. Om dette her er noe dere føler alle bør spille, om dette er noe som skal gå videre, eller om det egentlig godt kan settes bak i køen. Ta og gi meg et gjenei. Hva med deg, Grim? Hva synes du? Hvis du har unger, og dere leter etter noe å spille sammen, så ja. Hvis du liker Hobbiten, altså Tolkien-universet og alt det der. Men for meg selv så blir det nok et nei. Ja, ok. Hva med deg, Jeanette? Det er nok mye samme som Grim sier her, at hvis man vil ha et spill å spille sammen med barn, så er jo dette her et kjempegodt alternativ. Men som jeg også sa i sted, at den er nok bakerst i rekken for min del. Så en njei. Litt på gjæret der, altså. Du kan se for deg situasjoner der det kunne funket, men hvis du sitter ensom alene hjemme og har et par timer å bruke, så er ikke nødvendigvis det som er først på listen. Det stemmer. Ja, nei, jeg er nok enig med dere at dette ser ut som et fantastisk spill å spille sammen med en yngre spiller, og bare spille, bruke tid sammen med dem, og få oppleve både spillingen sammen med dem, altså det virker som et supert co-op-spill dette her, og å kunne oppleve da Tolkien-universet, Hobbiten-fortellingen, på en interaktiv, på en gøy måte. Så hvis man er i den situasjonen man har noen å spille med, som vil få mye ut av dette her, absolutt yay. For min egen del, sitte og spille alene, nei, det tror jeg nok ikke. Men der har dere i hvert fall konklusjonen, fasiten på det. Hvis dere synes at dette spillet her ser spennende ut, så er det så glad bare å komme innom biblioteket når vi åpner igjen. Og låne det. Spill kan lånes i biblioteket, og du kan låne det i 2 uker, så klart med fornyingsmuligheter. Og med det tror jeg vi skal ta og si farvel fra oss her i dag. Takk for selskapet fra dere begge to. Jo, takk selv. Takk selv. Takk for i dag, ja. Yes, og da får vi si ha det til alle der i de sikkert tusenvis av hjem. Ha det bra. Ha det bra. Hei, hei.